Livesendinga til The Stream er i full gang, og i år så finnes en Wonderboy blant deltakerne, nemlig Sondre fra Gudbrandsdalen. Så hjelper du også litt på at den er innmari kjekk. Jeg møtte den for et intervju, kjær. Sondre, hvordan er det å være favoritt i The Stream? Veldig rart, men gøy samtidig. Jeg vet ikke om jeg kan regne meg som en favoritt, for jeg synes det er så innmari høyt nivå. Men det er gøy å kunne være en av de, da, hvis man kan si det på den måten. Men du er jo en litt sånn irriterende type. Altså, sjukt flink til å synge, favoritt i en stor reality-konkurranse, i ferd med å bli lege, og en av Norges beste sprintere. Føles det ut som en slags sånn, yes, I made it, selv om det liksom var litt sånn vanskelig når man vokste opp? Ja, jeg vil absolutt si at jeg føler jeg made it nå, så det er sånn, jeg angrer ikke på noe som har skjedd meg i livet i det hele tatt. Det er sånn, jeg ville ha gjort det en gang til, akkurat det samme, bare for å havne der jeg er nå. Det sa jeg så fryktende først, fy søren! Men, Men det å komme fra en liten bygd og være ikke helt som alle andre, det er ofte en utfordring. Hvor mye rasisme opplevde du i oppveksten i Gudbrandsdalen? Det var en del som liten guttunge, liksom barneskolen og sånn, men jeg tenkte på det sånn at de hadde jo ikke kunnskap sånn sett, og barn er barn og slenger plutselig dritt ut av seg, og jeg tenkte kanskje litt lenger i den alderen, og det var jo sårende og vondt. Det tærer jo på en litt psykisk og sånn, men jeg prøvde å få noe kreativt ut av det da, og det endte jeg på med å skrive tekster, og så bare tenkte jeg, ja, men jeg vil lære meg å spille gitar for eksempel og sånn. Og til slutt så endte det opp med at jeg ville satse på musikk, sånn sett. Mye henvendelser fra fansen? Det kommer veldig mye. Alt fra telefonnummeret til mails og hele pakka, og til og med et frieri. Frieri? Det var ei fra Bergen eller en plass i 30-årene som bare har gifta med meg, og jeg bare, ja, for mor og skyld på tull, sa jeg ja, ikke sant? Og hun bare, ja, men jeg er seriøs, liksom. Det var... Mye spørsmål om ligging, eller? Det kommer en del av det, ja. Ja. Det svarer du ja til? Nei. Gjør nok ikke det, dessverre, altså. Det var Sondre fra The Stream. Vegard, minner litt om deg, sånn irriterende multitalent. Flink til å synge, ja. Flink til å løpe, flink til å være jeg lege. Sport, jeg er artist, jeg er snart forfatter, og jeg er, you know, a multitalent. Skal du gi ut bok? Nei, jeg skal ikke. Jeg bare sa det. Markus, programleder for Idol. Altså, man tenker jo litt sånn, du skjønner jo litt hva han, hva bøss han er med på. Hvordan oppleves det å være med på en sånn talentkonkurranse som der er slitsomt? Jeg tror... Fester de og fyller de mye og henger mye sammen? Nei, det er det. Du er bare i en bombe hele tiden og får ikke lov til å gjøre noe gøy. Helt, du ser som du sier da på intervjuet, at plutselig så bare kommer det frie brev, og plutselig kommer det, og du så på det glisa, så var det sånn, ja, altså, han er jo fornøyd. Jeg sier jo nei til ligg. Han sier han det. Men altså, det er jo en morsom reise det jeg er med på. Ja, men nå har vi jo en del talentkonkurranser. Vi har The Stream, vi har Idol, vi har norske talenter, vi har liksom, det er tusensats av det. Sofie, hvis du skulle ha vært med på en talent show TV contest, hva hadde du valgt da? Som deltaker? Ja. Norske talenter. Norske talenter? Ja. Jeg er litt enig. Men... Med hvilket talent hadde du framført da? Da hadde det blitt et eller annet sånn... Kan man kjøre hva som helst? Det er noe selfie-opplegg, jeg vet ikke. Ja, du er god på selfies. Ja. Men du har jo gitt ut en del låter, Sofie. Ja, stemmer. Du har gjort det. Jeg hører jo at det er Lionheart, pleier jeg å jogge til når jeg svetter videre. Har du planer om å gi ut mer musikk, eller er det en bok du satser på nå? Jeg tror nok jeg blir å gi ut mer musikk, ja. På gøy, fordi jeg kan gjøre det på en måte. Kanskje en litt av duo med Sondre? Ja, eller med Vegard. Eller med Vegard. Thank you. Ja, men det hadde blitt kjempebra. Vi må ha en sånn club remix, sånn kul som du kan spille når du DJ'er. Jeg synes ikke jeg, altså. Og Marcus, of course. Du kan være med og kore. Så vi er bare helt fint. Jeg bare lurer på en ting, fordi i Amerika så har du jo, der, i Norge så har vi ofte sånn musikkbransjefolk som sitter i juryen på Idol og sånne ting, men i Amerika så har du med Heidi Klum og sånne ting som sitter og bare bedømmer image og utseende og litt sånne ting. Kunne du ha vært med så, i dommerpanelet på Idol, for eksempel? Absolutt, og det hadde sikkert rart ut, men jeg tror faktisk jeg hadde gjort en veldig god jobb i det også. Det tror jeg også. Vil du ha med henne neste gang? Jeg støtter. Ja, det hadde vært dritfett å se. Ja. Jeg tror jeg slikket meg bort på her, så spiste jeg litt av sminka mi. Da tror jeg vi konkluderer med at vi håper at, i hvert fall jeg håper at Sondre vinner The Stream, og så håper vi at Sofie Elise blir i dommerpanelet til Idol neste år, at Markus blir programleder, og at Vegard opptrer og blir popstjerne i tillegg til alt det andre du vet egentlig ikke dritt av hva jeg skal gjøre, bare sånn her. Vegard, du bare gjør det du skal gjøre. Syng du meg.